Jeg har sett luftveiene, og folk får sjekke om at det er nå. Så ringer jeg. Når den går, liksom begynner den å gå der. Ok, du holder det tempo der. Hold det tempo der, Anja. Det helt perfekt. Nå er han midt på det grønne. Hold der, ja. Akkurat så. Thank you.
Neste da. Jeg har folk til å legge bølger. Jan, hva står for her nå? Nå skal vi ut og ha livredning. Vi skal ut og svømme halvveis til flåten. Flikke og flyte i 3 minutter. Før vi skal videre opp flåten. Hoppe uti og ta livberging tilbake. Eller dette. Redde kompisen. Den ene skal gjøre det halvveis, og så tar den andre finishen og kjører i land. Du har vært ute og eksperimentert litt. Hva du har du gjort? Jeg har hatt på meg en regnbukse, tatt av meg i vannet, og så blåst den opp og, mens jeg ligger ute, ja. Sånn at det blir en flyteved. Fungerte det? Ja, det fungerte. Men det er vanskelig, litt vanskelig å blåse den opp i forhold til pusten, sant? Og puste inni, og så, ja. Men det gikk. Så. Flyter dere fint? Jeg drar den inn, jeg. Og så får jeg en til. Hva var problemet, Kim?
Jeg tror kanskje måten jeg svarer på. Eller, mer kraft! Ok, Stine, jeg skal redde. Ja vel, hvordan opplevde dere dagen i dag? Når dere har vært ute her og badet og svømt og reddet? Og... Hva var læringsutbyttet? Det var lærerikt. Vi får erfaringer selv. Hvordan det er å ha ned en sånn situasjon. Hvordan vi reagerer. Det er mer reelt enn at vi er i bassenget. Vi har kaldere vann. Bølge og vind. Folk som ser på. Liv rundt oss. Så... Litt mer spennende når vi gjør det ute.